Regning med prosent. Definisjonen av prosent når vi ser på forholdet mellom A og B, og skal uttrykke det i prosent, så er det A delt på B gange 100. La oss se på et eksempel. A lik 4000, B lik 8000. Så skal vi finne ut hvor mye A av B. A delt på B gange 100 lik 4000 delt på 8000 gange 100, og det lik 50%. Med andre ord, 4000 50% av 8000. Et par andre eksempel. 25%, det jo 25 av 100, altså 0,25. 25% av 80, det 80 gange 0,25, som 20. Og 25% av 25%, det 0,25 i andre, eller 1/16 om du vil, 0,0625. Et siste eksempel. Anta at du har kapitalen K i banken, og la oss gjøre et konkret eksempel og anta at vi har 30 000. Renta 5%. Hva den totale kapitalen etter en rentetermin? Da den totale kapitalen etter en rentetermin, det den kapitalen vi satt inn, pluss rente. Og det lik K, altså 30 000, pluss, så får vi også 5%, eller R% rente, av den kapitalen. Og da ser vi at vi kan faktorisere ut K her, og vi får K som lik 1 pluss R delt på 100. Og så helt til slutt kan vi sette inn tall, og da får vi 30 000 gange 1 pluss 5 delt på 100. Nok, og det lik når vi satt inn i kalkis, 31.500 nok. Legg merke til en ting. Det her en formel som vi skal komme nærmere tilbake til senere, og det renteformelen. Det altså første leddet i renteformelen, i dette tilfellet, når vi har bare en termin.